Hei! Vi har akkurat gitt ut en ny plate, og i sammen med den så skal vi ut på en lang turné. Veldig lang turné. Vi blir 80 konserter rundt omkring i Norges land. Helt fra nord, lengst til nord til lengst i sør, og øst og vest. Og da kommer vi jo til mange plasser og byer, og det vi ikke vet er der det er bra å gå ned tur. Jeg hører det er bra å få seg en god kaffe. Hører det er bra å bade. Bastøge. Vedfyrt bastøge. Ja, gode restauranter. Gode restauranter. Ja. Kanskje en bar i ny og ned. Bare i ny og ned. Ja. Det vil vi gjerne ha forslag på. Ja, gi dere noen tips i kommenteret. Tips i kommentarfelt. Det var akkurat det.